Jeg er endelig i fjul igjen. Prøver å fotografere råfugl. Jeg gleder meg sykt. Det har vært all for lange tid siden. Men nå er jeg klar. Så her har jeg 600 mm med Z9. Målet i dag er å prøve å få litt flyktbilder av hauk og våk. Så får vi se hva det blir til. Det er litt tungt i været. Og det har meldt en del vind, så jeg håper ikke at det setter en stopper for fuglen. Så, ja. Jeg gleder meg i hvert fall veldig mye. En ung hønsehauk som har landet i et lite tre. Et lite stykke ut på myra. Vi ser om vi klarer å filme og ta litt bilder. Fremdeles litt mørkt. Men veldig kjekt å se fugl igjen. Fjørene, så er jeg nødt for å ha øye i søkeren hele tiden og vente på at den skal fly, forhåpentligvis imot oss. Jeg så før han begynte å pusse fjørene, så drev han og kikket masse ned mot bakken. Fjellvåken den jakter naturlig etter mus og gnager generelt på fjellet. Så hvis jeg er heldig, så flyr han litt rundt forbi og ser om jeg kan finne noe mat. I kamplasje, da er det fort at du blir kaldet. Da er det godt med gode klær. Det var vel rundt 6 grader når jeg kjørte i dag med oss. Så tror jeg kanskje det er litt kaldere nå på grunn av at det har tatt seg opp med vinden.